Navnet mitt er Åge Morten Weimo. Jeg er da snart 48 år. Jeg har jobbet i Forsvaret i 4 år. Jeg har vært allmennlærer på Skogn ungdomsskole i 20 år. Og vært på jaktdina her i ca. 4 år. Jeg har veldig bred jakterfaring med alle slags jakt egentlig. Helst jakt med hund, synes jeg er mest interessant. Jeg har jakta mye føggel med hund, jeg har jakta mye elg med løshund. Gåsjakt, som det er et eldorado for innover Skogner. Driver aktivt med skyting, både med jaktfeltskyting, elgbaneskyting, DFS-skyting, treppskyting og ledersting. Det vi gjør på linja, så er det jo, når man søker her, så er det jo bueskyting. Alle de som starter på jaktlinja her, får eget oppsett med bue. Så de kan bruke det oppsettet til å dra på jakt etterpå. Utgangspunktet mitt er at alle skal få lov til å prøve seg på jakt, fiske og friluftsliv. Det er hoved, kan du si, den ideen som er spesielt for skolen her. Ellers så har vi en fantastisk gåsjakt. Vi har en fenomenal rådyrjakt. Det kjører 10 minutter fra skolen, så kan vi jakte rådyr. Vi har kjempefine fiskevatten innover her, både på ferskvatten, og vi har hele Trondheimsfjorden, der vi kan sette teina, vi kan sette garn, vi kan drive alle slags fiske. Ja, ellers så prøver vi oss på en del kajakpadling, kanopadling og friluftsliv generelt. Jakt- og fiskelinja Norge-USA, den er for all. Det jeg ønsker med linja, det er at alle skal få en bred erfaring med alle slags jakt. Du har muligheten til å starte helt fra scratch når du kommer hit. Du får tatt jegerprøven. Vi har våpen vi deler ut. Jeg har en del våpen som vi kan få låne. Vi er veldig mye i nærområdet, men vi har en del sånne turer vi bruker å dra på. Og det er da den USA-turen. Vi skal ha en snåsatur, en fjelltur, der vi skal prøve å være i vekka på fjellet og ligge ut. Vi har en tur på Tarva, der vi jakter sel og gås. Ellers så kan vi ha en del turer i nærområdet hvis vi ønsker det. Jeg har mange bilder i hodet på ting som har skjedd på skolen, fra at de første rådyrene de skjøt, og den kjempegleden de hadde på det, til det å ha 6-7 stykkene over seg på isfiske, på blankis på Movatnet, der vi liksom nesten skulle tro vi var førsteklassinger og ikke 20-åringer. Og det at vi kan være og leke inn og ha det artig i lag, det tror jeg kanskje det jeg setter mest pris på.